Jeg har lyst til å fortsette å snakke litt om permanent hårfarge, som er både relevant for menn, men også for kvinner. Det er jo ikke slik at alle som farger håret sitt har utfordringer, hvis jeg skal få lov å bruke det ordet, med ettervekst. Noen av oss, sånne som meg, jeg er nå 53 år gammel, og det er klart at jeg har fått et par, tre, fire, kanskje åtte grå venner, sånn cirka her nede ved ørene. Noen ganger så bryr jeg meg ingenting om dem, andre ganger så tenker jeg, nei, jeg er ikke i humør. Så hvordan takler jeg det? Jo, jeg har sagt det til dere før. Se på mitt hår. Bortsett fra noen veldig, veldig, veldig gamle, kanskje en lite etterdønning av en stripe, så er mitt naturhår 6. Altså, jeg er strek 6 eller 6-0. Det er en naturfarge. Jeg har hverken kaldt eller varmt hår. Det er helt nøytralt. For at jeg skal fjerne disse 8-10 grå hårene på hver side, så er jeg helt avhengig av å ha en fargeskål, en pensel, fargekrem liker jeg å bruke, fordi dette her er så nærme ansiktet, og jeg er ikke interessert i en sånn fargestrek på huden min. Så fargekrem, pensel og skål. Etter det så bruker jeg en permanent hårfarge, som jeg sa. Er du sånn som meg, sånn cirka sånn som dette, så er du en 6-0. Det fantastiske er jo det at i gamle dager så måtte man jo bruke hele flasken, og så måtte man kaste mye. Jeg bruker veldig, veldig lite farge. Kanskje så lite som 5 milligram farge og 5 milligram vannstoff. Det som er fantastisk, når du har en fargeskål, eller som noen leverandører har, de har faktisk et målebeger oppi, slik at du kan bruke fargen din flere ganger. Så i en sånn boks, så har jeg hvertfall 6 runder med farge, på grunn av at jeg bruker så lite. Har ikke produktet ditt et eget målebeger, så bør du skaffe deg en skål og en pensel. Da mikser du 50-50, og så kan du lett gå inn og kun påføre fargen på de områdene du ønsker å dekke. Dette er en nydelig måte å føle seg fin og frisk på, og jeg må ærlig innrømme at når jeg ser meg i speilet, så er jeg ikke helt der at jeg har lyst at sidene mine skal være grå helt ennå.